Ja, da skal vi begynne å skyte. Men aller først så skal jeg komme og sjekke om støtta deres er i riktig høyde. Så da begynner vi med Andrea. Hvis du sitter, kan vi se... Jeg ser at du må ha den som er høyere, ikke sant? Skal vi se, er det passe? Litt til opp. Litt til opp. Litt til opp. Oi, sånn? Ja. Ja. Skal vi se, sikter du også? Du skal ha den litt høyere nå. Skal vi se når du stikker opp den da. Der ja. Sånn. Ja. Passe.